Jeg hadde ikke noe konfetti, så vi prøver bare med vanlig ruteark. Vi må jo ha litt konfetti her, ikke sant? Så da, man tar det man har. Ok, det er en tabbe. Nå er det ruteark over alt her. Hei sammen sammen, og hjertelig velkommen til ettårsfeiring her med meg i dag. Ett år, tenk på det. Herregud, hvor har tida blitt av? Jeg fatter det ikke, for ett år siden i dag så la jeg ut min første video. Det er helt rått. Dette har vært et helt utrolig år. Jeg har egentlig planlagt i veldig lang tid hva jeg skal si, men når alt kom til alt og jeg skal begynne å filme det her, så har jeg tydeligvis bare glemt absolutt alt. Dumme meg som ikke lager manus, jeg lærer tydeligvis aldri. Men året her, det har vært helt ekstremt lærerikt. Jeg har fått mange nye venner, jeg har fått mange nye bekjentskaper, jeg har lært mye om meg selv. Jeg har utviklet meg så utrolig mye i løpet av det året her, og jeg må få lov til å takke dere for at dere har latt meg få lov til å drive denne reisa her. Det har vært helt utrolig, og jeg er så utrolig glad i dere alle. Så jeg må bare få si det med en gang. I love you so freaking much! Dere stiller opp på livestreamene mine selv når jeg gir kort beskjed i forveien. Dere ser på videoene mine, dere kommenterer, dere liker. Det er bare helt utrolig hva dere gjør, og jeg tror ikke mange av dere egentlig tenker over hva dere faktisk bidrar med. Så jeg må bare få lov til å få takke dere nok en gang for alt det dere har gjort. Tusen hjertelig takk. I forhold til min personlige vekt, så har jeg lært meg å bli mer utholdent. Jeg har gått veldig ut av komfortsona. Når jeg startet, så turte jeg nesten ikke å snakke i det hele tatt. Jeg turte nesten ikke å tabbe meg ut foran kamera. På min første vlogg, så den var vel sånn par minutter lang, men den brukte jeg nesten 2 timer på å lage, fordi jeg visste ikke hva jeg skulle si, jeg visste ikke hvordan jeg skulle gjøre det. Jeg følte at jeg tabba meg ut hele tiden. Jeg tok meg selv for høytidelig. Mitt år har rett og slett bare vært en eneste stor lærelekse, er det et ord? Kan jeg bruke det? Uansett, jeg har lært utrolig mye av det året her. Det som jeg startet med var jo grilla, og jeg skal jo snart komme nå med reaksjon på første video, og jeg gleder meg så utrolig mye til det. Både positiv og negativ retning. Jeg vet at min første grilla-video er ikke bra. Grunnen til det er at jeg hadde ikke investert i noe utstyr, jeg hadde kun PC-en min. Og det var det. Jeg brukte mikrofonen fra PC-en min. Jeg satt i sofaen med beina i kryss, og det var virkelig ikke bra. Så jeg har lært utrolig mye, og jeg gleder meg veldig til å reise videre. Jeg har lagt planer for den kommende tida. For eksempel da, så hjelper jo dere meg nå til å kjøpe meg en ny PC ved at dere donerer til meg. Så tusen hjertelig takk for det. Nå er vi oppe i, når jeg filmer inn det her nå, så er vi da oppe i 766 kroner som dere har hjulpet meg med. Så jeg må bare rette en så utrolig stor takk. Jeg hadde ikke forventet noe av det, og jeg blir like satt ut og på gråten hver eneste gang jeg enten da får donasjonsplinge når vi sitter med livestream, eller at jeg da får mail når dere donerer utenfor. Så jeg må bare få rette en utrolig stor takk. Jeg kan virkelig ikke få takka dere godt nok for all hjelpen dere hjelper meg med, både økonomisk og ellers også. Fordi som sagt, det er dere som gjør at jeg får driven til å ville gjøre det her hver eneste dag. YouTube har jo tatt opp veldig mye av tiden min, og i tillegg til den norske simgruppa, og i tillegg når jeg da også skriver for Sims-kristallen. Så The Sims tar opp en veldig stor del av min hverdag, og jeg elsker spillet. Jeg kommer nok aldri til å bli lei i det. Det skal jeg nok innrømme med en gang. Jeg begynte å spille i 2000, når spillet ble lansert i Norge. Så jeg har jo nå brukt over 18 år av livet mitt på det spillet her. Så jeg har virkelig ingen planer om å slutte med det første, og jeg gleder meg skikkelig til fortsettelsen her. Det skal bli så utrolig gøy.
Så hvis jeg kan prøve å snakke litt om tida fremover, så vil det da komme flere livestream, fordi dere har spurt om jeg kan ha litt mer fremover. Så det kommer jeg til å gjøre. Jeg kommer også til å starte opp grilla igjen. Men det som er at Luna og Ruben er blitt voksne nå, og har fått flere barn, og jeg kommer med en video med grilla om et par dager. Jeg driver nå med å lage en historie på hva som har skjedd der, og jeg kommer til å gjøre det samme med... Å herregud, hva heter han andre? Fabian. Jeg kommer til å gjøre det samme med Fabian. Jeg kommer til å lage en historie med han. Og vi kommer også til å spille videre med Gelda og... Det er så lenge siden jeg har spilt med noen familien der, så jeg har glemt navnet. Ikke Mortimer, men... Dette er flaut. Dette er virkelig en tabbe for en YouTuber også. Gunther! Jeg kommer til å gjøre det samme med Grella og Gunther, sånn at vi får litt framgang der. Så det blir snart en sesong 2, kan du kanskje kalle det. Altså, jeg vet at jeg har kalt det for sesong 2 før, men det har på en måte vært litt sånn sesong 1 mid-session, hvis du skjønner hva jeg mener. Så jeg kommer til å ta den historien der videre, og jeg håper at dere ikke blir skuffet, men livet må gå videre. Jeg er veldig glad i grilla, og jeg vet at dere også er veldig glad i grilla, men det er litt begrenset hvor lenge jeg kan spille med henne. Grilla var noe unikt i starten, men jeg selv føler at jeg klarte ikke helt å opprettholde den foran meg. Så det gjorde da at... Jeg følte at Grella kanskje ble litt platt og kjedelig til slutt. Og så ble liksom A4 kontra den der gærne dama som hun var i starten. Så vi må bare få utviklet den serien her videre. Og jeg har jo da noen planer med da Fabian og hans kjærlighetsliv. For det har ikke akkurat vært så veldig bra til nå. Første kjæresten hans døde. Jeg husker ikke helt om Luna var nummer 1 eller nummer 2. Men uansett, en kjæresten døde, og den andre gikk på broen. Så han har jo da litt sånn smått gitt opp kvinner. Så om vi da velger å få han til å bare gi opp kvinner totalt, eller om vi får han til å for eksempel bli sammen med et romvesen, eller så er det jo hun ene, er det Yuki Bear, eller er det Candy Bear? Jeg husker ikke helt hvem av dem det var, men i hvert fall en av de Bear-søstre. Som vi begynte å bli litt kjent med, for å da eventuelt da bli sammen med henne senere. Men vi må nesten bare se da, jeg har ikke helt satt den planen der i stein, når jeg spiller inn den vloggen her. Og videre så kommer jeg til å kjøpe meg en ny PC ganske snart, sånn at det da blir mye bedre når jeg da skal spille inn. Det som er litt av problemet nå er at PC-en min takler ikke YouTube. Den er ikke så veldig glad i det egentlig. Den henger seg opp alt for ofte, og jeg merker at det er veldig problematisk når jeg for eksempel skal ha livestreams. Det at jeg da ikke har to skjermer. Så det skal bli mye bedre når jeg da får en ordentlig PC til å drive med det her. Og videre så driver jeg også og lager en egen challenge. Jeg er ikke helt ferdig med den helt enda, men den kommer til å komme når Asylum er ferdig. Det er nok ikke så veldig lenge til før vi er ferdig med den, fordi den serien har litt sånn, det er litt lav utviklingsprogress i den serien, så det er godt mulig at den snart forsvinner, sånn at dere er klar over det. På torsdagens livestream så rønnet vi jungeleventyr. Vi ble da ferdig med ambisjonene. Så planen videre der nå er at nå utvikler jeg den videre til Here to Ruin, og videre etter det så blir det da Super Sim Challenge. Årsaken til det er at det er litt begrenset hvor lenge vi kan drive og løpe opp og ned i jungelen før det blir platt og kjedelig, som jeg da snakket med da med Grella-serien. Altså da ble det litt sånn, det ble et lite progress, det ble et lite som skjedde, og det gjorde at jeg da til slutt ble lei. Og når jeg begynner å kjede meg med det jeg lager,
så er det en litt dødsdom. Det er litt av det som har skjedd med Grille og Challenge et par ganger, at jeg har begynt å kjede meg med serien, og derfor så må jeg bare da ta en pause. Da for eksempel så er jo det som har skjedd med Disney Challenge, det er derfor det ikke kommer noen video fra der nå. Jeg kjeder meg med serien, og jeg ser ikke helt gleden av å fortsette der akkurat nå. Så vi må bare prøve å finne ut om vi da skal ha den som en sånn livestream-serie, eller om jeg skal spille off-camera, eller hvordan vi gjør det. Så det er spennende tider i vente akkurat der. Så jeg håper at dere har forståelse for det, og at dere husker at det er jeg som skal lage de videoene her, det er jeg som skal gjøre det spennende for deg som ser på. Så derfor er det da viktig at jeg har moro med det som jeg lager også. Men da er det egentlig ikke noe mer her å gjøre, annet enn å da bare snurre reaksjonen på første Let's Play. Jeg er skikkelig spent. Jeg vet ikke, altså det er ett år siden, og da høre hvordan du har utviklet deg på det året, det gruer jeg meg faktisk skikkelig til. Fordi jeg har ikke likt den episoden fra starten av. De fire første. Jeg rett og slett hater de episodene. Jeg vil ikke egentlig se på dem i det hele tatt. Så det er jo det jeg sier når folk spør om Grilla, er at pin deg gjennom de fire første, og så blir det bedre etter hvert. Fordi fra og med da episode 5 så fikk jeg da mikrofonen min, så det blir mye bedre da. Men nå snakker jeg egentlig bare bort tida, så vi må egentlig bare få startet her nå. Jeg håper at du fortsetter å se på, selv om den vloggen her blir litt lang nå. Så jeg spurte jo da dere på Facebook hva dere ville at jeg skulle reagere på, om det da var min aller aller første video, eller om jeg da skulle reagere på min første Let's Play. Dere valgte definitivt første Let's Play, så da går vi da inn på Grella får seg en kjæreste. Det er da episode nummer 3. Grunnen til at det er nummer 3, og at jeg ikke går på nummer 1, en som er da den her, er fordi at den her og den her er bare speedcast og speedbill, så det er ikke noe spennende som skjer der. Og så er det egentlig bare sånn speedbill frem til den her. Så nå, herregud, jeg er så utrolig spent på å sjekke ut det her. 486 views på ett år. Åh, Gud. Hei sammen, og hjertelig velkommen til aller første episode. Herregud, for en grell lyd! Åh, herlighet. Jeg har lyst til å bare slette den videoen her nå. Jeg har sett 5 sekunder, liksom. Dette skal jo bli spennende de neste 11 minuttene. Ja, men uansett da. Jeg var ikke... Den der kom litt ut av det blå. Seriøst, Anette? Seriøst? Altså, noen ting har tydeligvis ikke endret seg. Jeg blir fortsatt like satt ut av ting som skjer i spillet, men... Bare hvordan jeg snakker? Er det mulig? Men... Ja, jeg ble bare helt satt ut. Men, ja. 28 sekunder. Kan vi bare avslutte det her nå, og så bare dropper vi resten? Herregud. Spilte jo inn en episode som ikke ble bra, hverken i lyd eller bilde. Det samme gjelder denne episoden her. Det er ikke bra i lyden. Åh, herregud. Så dere kan jo tenke dere, for jeg husker denne episoden som jeg snakker om der, når hverken lyd eller bildet var bra. Så dere kan jo tenke dere hvor dårlig den var. Så den valgte jeg da over å vise framfor offentligheten. Det burde jeg heller ikke ha gjort med den her. Og hun dro på treningssenteret, fordi et av kravene, de der dagskravene, er jo trene. Så hun dro da på treningssenteret i går. Altså, i går. Ok, sånn seriøst, hvorfor valgte jeg det yrket der for Grella? Altså, se på Grella. Hun er jo ikke en treningsperson. Hvorfor? Jeg skjønner ikke hva tanken min bak det var. Dette er min første video, så hvis jeg bobler mye, eller bare helt stille, så beklager jeg forhånd. Men det er langt utenfor komfortzonen min, for å være ærlig. Som jeg snakket om innledningsvis, det er med komfortzoner at jeg har brytt mange av de, og dyttet meg selv utenfor dem. De finner tonen så godt. Ok, sånn seriøst. Selv om de finner tonen som venner, så betyr ikke det at de finner tonen som kjærester fort. Lesson number one også. Dette målet her er jo at begge sinne skal bli fløtet på en gang, så det er bare å sette gang og fløte. Grella har... Ok, der er det en ting som jeg har tatt meg selv i å gjøre flere ganger, og det er veldig ubevisst.
Men enkelte ganger når jeg da snakker, så kan jeg være sånn, åh, få litt futten ut av meg. Og som sagt, jeg tenker ikke over at jeg gjør det der da, men jeg tenker over det ettertid, så jeg prøver da bevisst ikke gjøre det lenger. Det ikke meningen at jeg da uinteressert. Det skikkelig irriterende. Det skikkelig irriterende, altså. Så da tror jeg egentlig at du bare avsetter om daten her nå. Nei, vi kjører på med... Den. Vi venter ikke på noen ting her. Her skal vi bare sånn der, go, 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 go! Bare avsette den episoden her nå. Hva var det der? Det der var 11 minutter av livet mitt jeg aldri får tilbake. Jeg merker jo veldig godt at jeg har utviklet meg utrolig mye siden første Let's Play. Og det håper jeg at dere merker også. Sånn at det ikke bare er jeg som tror at jeg har gjort det, så har jeg ikke gjort det i det hele tatt. Jeg fatter ikke hvorfor folk gadde å fortsette å se på videoen min etter å ha sett på det her. Det sånn 500 personer har sett den videoen her. Den har ikke fått noen downvotes. Det ikke en invitasjon til å gi downvotes. Ok, så beskrivelsen her. Aller første video av Grelia Challenge er endelig her. Har folk ventet på det? Grelia er en dame med stor personlighet, og hennes største mål her i livet er å gifte seg med sin beste venn og få barn. Vil hun klare dette med Marcus Flex, en mann som er redd for å binde seg? Beskrivelsen var ikke så ille, men det var litt sånn... Litt klisjé, kanskje? Nei, så egentlig alt jeg har å si her er at... Jeg har virkelig kommet en lang vei siden den gang, og det håper jeg at dere merker også. Da har jeg fått noen hår eller sånt på øyet, så det begynte å renne litt. Og jeg gleder meg utrolig mye til fortsettelsen her. Det skal bli så utrolig spennende hva som skjer fremover. Som jeg sa innledningsvis, så dere er jo de som driver meg til å fortsette her, og jeg gleder meg skikkelig til å fortsette på et nytt år på YouTube. Jeg har ikke noen planer om å gi meg med det første, så jeg gleder meg så utrolig mye. Men da vil jeg få takke for at du har sett på nok en episode her med meg i dag, og så ses vi snart igjen.